hvordan tegne et enkelt skjelett. Du trenger et ark. Og du trenger blyant. Først så starter du bare med å tegne en halvsirkel lignende, med litt mer sånn innspisset på endene. Og så lager du mer en kantete halvsirkel fortsettelse. Og så trekanter innpå, som øye. Og så fargelegger du øye nå. Så kan du lage et sånt snitt på en måte for å se ut som at det han har vært kakket opp, så er det på en måte et høl. Nå skal du lage til nasen og munnen, og da lager du på en måte bare to høl som nasa, og så lager du tre kanter som tenner oppe, og så litt mer rundere, kanskje det er firkanter nede. Så skal du lage sånne streker på en måte opp, sånn at det skal se ut som at den er veldig scary, hvis det er sånn. Så kan du bare skyggelegge litt, så det ser ut som at den er litt mer sånn kinnbeinet, på en måte litt sånn, veldig sånn innover da. Og når man skal lage ryggbeinet, ryggbeinet, så spiller det ingen rolle, bare ha litt sånn midlerom, sånn at det får litt sånn større effekt. Og så skal du ha sånn spissen på den. Nå er det ryggbeinet, du bare lager sånn halve, kan jeg si. Bare skyggelegger du under. Sånn at det ser litt mer rekt ut. And I bleed when I fall down. I'm only human. And I crash and I break down. Words in my head and eyes in my heart. Nå skal du begynne med en hofta. Da er det bare å lage en lang rektangelaktig. Og så to firkanter under. Litt mer sånn trekant-firkant, eller hva skal jeg si. Og så skal du begynne med beina. Da lager du bare sånne hundebein, og så en sirkel, og så enda et hundebein. Og så lager du bare en sirkel, og så en litt sånn kutt av trekant, og så bare lager du streker som teser da. Og det samme gjør du på den andre siden. Nå skal du begynne med armene, så gjør du akkurat sånn med beina der. Og lager uten om at når du kommer til fingrene, så må du lage en runding, og så må du heller lage to sånne streker da. Så på tommelen da, så lager du bare litt sånn mindre, kortere, litt rundere og sånn. Så gjør du sånn på andre siden. Så i tommelen ble det litt sånn mindre. Nå er det egentlig ferdig sånn, og så kan du skyggelegge, det gjør jeg i hvert fall. Så ja, da får det litt finere effekt, eller hva skal jeg si, ser litt mer ekte ut, og ja. Dette er bare en enkel versjon. Jeg har tenkt, dette tok meg i cirka 20 minutter å tegne. Ja, og mest på grunn av at det var vanskelig å filme, men jeg tror det hadde tatt meg 10 minutter hvis ikke, så det er ikke så vanskelig å tegne hvis man bare prøver. Så det er bare skyggelagt egentlig litt rundt nasene og øynene, sånn at han skal få litt mer sånn effekt på at han er på en måte litt på litt sånn. Og så utvider jeg litt strekene der nå, sånn at det skulle se litt mer sånn ut som at det holdt på å bli sprekket og sånn i skallen. Og så bare skyggelagt det litt rundt der som jeg synes da. Og litt mer sånn, sånn at du får
den effekten da. Unnskyld for dårlig kvalitet i filmingen. Det var masse sånn, jeg måtte holde kameraet i hånda, så det var litt sånn vanskelig. Men ja, jeg tror dere ser hva det skulle bli da. Og så, der er det resultatet. Stay.